Det har vært mye i media i det siste om veltede trær, men ikke hvorfor. Og det jo selvfølgelig fordi denne gangen så kommer jo vindkastene nordfra, det gjør det nesten aldri, så det derfor det har vært mye velting nå. Da jeg var liten så likte jeg røykutvikling. Jeg kosta bakken så det ble røyk. Jeg likte å se på alpint hvor det var sladding på slutten av løpene og det ble snøføyk. Jeg likte når fatteren kunne kjøre gjennom vannpytt i bil. Og da jeg først hørte en forvrengt gitar så var det i samme kategori. Så det var først gitaren, tungrocken, heavy metal. Det gikk fra 60-tallet, Sabbath, utover 70-tallet og så videre med tyngre band, Iron Maiden, Slayer og så var man egentlig der. I en sjanger hvor man lagde halvnoteriff som da låter det motsatte av lystig, det låter mer sånn ondt da. Og det lydbildet vi valgte til det her, det var en opposisjon mot et lydbilde som hadde blitt veldig klinisk på tampen av 80-tallet og innover i 90-tallet. Så vi anså black metal som den eneste stilarten innenfor metal-sjangerne. På det tidspunktet var det eneste som ikke hadde blitt tullet med av moderne lyd. Vi ville både ha den litt organiske 70-tallslyden, men allikevel gjøre det kaldt. Og ved det vi gjør det kaldt, så kan man velge et svart-hvitt bilde, diffust av ett av medlemmene på albumcoveret. Der er vi. Der er vi i mål på Blaze Northern Sky, tenker jeg. We are Blaze in the Northern Sky. Det er ikke en ren black metal-skive, det er det ikke. Vi var i en transisjonsperiode hvor vi hadde booket studio på Kolbotn. Og vi skulle fort over fra rimelig intrikat dødsmetall til primitiv black metal, altså en regress. Det var ganske markant, men vi hadde ikke tid, så låtene er delvis ren sort metall og delvis bruktdeler fra sanger som vi hadde holdt på med bare litt før. Vi tok, la oss si, de ondeste greiene fra dødsmetallen vår og kastet det inn, satt det sammen. Nå må vi i studio! Det var en prosess som førte til at vi sluttet å spille konserter, og det har flere grunner. Vi følte at det var noe helt annet når det var en person bare til stede i øvingslokalet vårt. Da var det liksom, da er vi ikke vi oss, da er vi oss for noen. Nei, vi har ikke øvd siden 2002, vi tror jeg. Vi trenger ikke det egentlig. Det går ganske greit. Vi kjenner hverandres stilarter ganske bra. Det er bare Radka Tonnef per nå som setter mindre økologisk fotavtrykk enn Darkthron. Og det er jo naturligvis fordi hun er avleden. Skogene er utsatt for enorm fragmentering. Det synes jeg er viktig. Bevaring av gammelt skog. Old growth forest preservation. Og myrer som kommer fram nå. Da, at det er kanskje litt dumt å drenere myrer på grunn av karbonfangst. Så. Folk har ofte sagt, du har sterke meninger.
Men jeg har ikke sterke meninger, jeg har mer sånn ekstreme meninger, men veldig svake. Så jeg kan hele tiden skifte det ut. Skjønner du? Så jeg føler ikke at jeg har funnet så mye konstant i livet, men det med bevaring av gammel skog da. Den bankers for meg.